Hallo alle sammen, velkommen til Bendy and the Dark Revival. Dere som har vært på den kanalen her og hengt her en stund, husker kanskje at for en god stund siden så laget jeg en serie om Bendy and the Ink Machine, og syntes at det spillet var ganske ålreit. Dette er da oppfølgeren, som nå endelig er ute. Det har jeg sett frem til ganske lenge faktisk. Denne gangen spiller vi som en... Jeg husker ikke hva hun heter for noe, men det finner vi ut da. Vi skal vel da tilbake til Joey Drew Studios og møte... Skal vi møte Bendy, tro? Skal vi møte... Er det nye skurker? Skurker, hva skal vi kalle det for noe? Nye karakterer, nye skurker. Kanskje Langbein er der? Vi husker Langbein, han... Han der var vel han. Anywho, nok snikksnakk. Vi trykker på begin, og så ser vi hva som skjer. Se new game, easy, normal, har vi... Vi kjører normal, vi tror jeg. Vi gjør det. Se her, Joey Drew Studios presents. We're always free to choose. Godt å vite. To believe what we want to believe. Er det Alice Angel? Nei. But when you step back, when you really look at where you've been and the things you've done, your past will come. Oops. Hello? Hei, past, er det deg? 18. juni 1973. Se her, er det meg? Jeg tror det kanskje er meg. Jeg tror det er hun jeg skal være. Det er en animator. Eller i hvert fall en tegner. Flink til å tegne. Det er hun som har tegnet Bendy og Boris. Og... Det fikser hun. Ja. Ok, press E til... Da er vi i gang, vet du. Press E to stand. Jep, det å gå og hente seg kaffe er som vi alle... Og det, sens... Jeg pleier å klage på for høy sens. Dette var alt for lav sens for noe med. Sånn. Nå har jeg snudd. I'll fix, be right back. Ok, så sensen opp til maks og skrudd opp DP-en på musa, så er det greit. Bra. Oh, speil funker det. Ja. Sånn ser jeg ut. Hei, hei. Smile. Yes, E to open. Nice. Hello. Altså, grafikkstilen er veldig annerledes fra Bendy da, fordi det var jo... Det så jo alltid egentlig ut som en tegnefilm. Her er det litt mer... Litt mer ikke-tegnefilm-ish. Så... Wow. Hallo. Hei. Det er bare lyn, ta det med ro. Jeg... Det går fint meg. Ta... Oh, flicker. Det der ser ikke bra ut. Vent da, epilepsi-advarsel. Ikke se på det hvis du har det. Jeg skal sette på en sånn advarsel før blinkingen kommer. Og nå er det greit, nå er det ikke noe mer blinking. Enda. Ok, det er litt blinking da. Ja, det går sikkert bra. Hei, hei. Hvordan går det? Har jeg noe lommelykt eller noe sånt, eller? Jeg tror ikke det. Vi skal inn her i hvert fall, skal vi inn oss og hente kaffe. Coffee. Ja, det er låst, ja. Ja. Det er sånn man går og sier til seg selv, det er når man er alene på kontoret og sånne ting. Se her. Hei! Someone? Bendy the Demon. Ok, nå kommer det blinking igjen, så se vekk. Nå er blinkingen borte. Ok, da skal vi hente nøkkelen vår. Men det er godt å se at Bendy fortsatt er i livet og... Hva heter det? Alive and kicking? Tilbake til kaffen. Hvem er det? Er det Joey Drew? Nei, Nathan Arch. Hvem er Nathan Arch? Han har ikke hørt om, tror jeg. Ble han nevnt i Bendy and the Ink Machine? Jeg husker ikke. Who knows? Hvor ble det Bendy nå? Stod ikke han... Vent da, det la jeg ikke merke til. Ok, nå skjedde det tydeligvis noe som jeg burde ha fått med meg. Men jeg var alt for nysgjerrig, så jeg måtte se et annet sted. Ja. Vi får låse opp her, og så ser vi om det er noe kaffe å få. Det er det vi er ute etter nå, ikke sant? Vi skal ha kaffe. Der ja. Veldig bra. Jeg er superflink til å låse opp døren og sånt. Men hva var det for noe? Hvorfor er det blink? Altså, jeg må prøve å fikse den blinkingen, bare to sekker. Lurer på om det er en eller annen grafikkinnstilling som klikker. Ja, hei sånn, Migemar fra fremtiden her sånn. Eller det vil si Migemar som sitter og redigerer videoen. Jeg ser det at den blinkingen jeg driver og snakker om hele tiden, den ser veldig annerledes ut på opptaket enn den gjorde i spillet. I spillet var det masse streker og linjer og greier, så det så egentlig mest ut som grafisk glitch. Men når jeg redigerer nå, så ser jeg at det ser helt normalt ut. Så ja, det er derfor jeg driver og snakker om det hele tiden og skal fikse på innstillinger og sånt. Det funket ikke. Lang historie kort, innstillingen funket ikke, så ja, tilbake til videoen. Se her kan vi søke gjennom sånne arkivskap og greier. Det er gøy. Var det noe oppi der? Tror ikke det var noe oppi der. Nei vel.
Kan vi gå inn her? Nei, vi kan gå inn her da, for her er døra åpen. Hei. Nei, det er bare lyn og sånt, det går fint. Never mind, E to search. Ingenting? Hva er det jeg leter etter egentlig? Jeg trodde jeg skulle ha kaffe, ja. Var det ikke det som var greia? Ja, ja. Kan jeg lete gjennom den? Ja, er det noe kaffe oppi her? Ikke noe kaffe oppi der. Nei vel, da får vi gå videre og se. Altså, den blinkingen igjen, altså den der, den blinkingen der likte jeg ikke. Det er sikkert mange også som ikke liker den, og jeg har sagt det mange ganger om denne blinkingen der, sånn det. Sånn, nå skal vi ta heis. Men, skal vi gå inn her først? Vi skal ikke gå inn der først. Greit. Der kom heisen. Og her kommer vi. Og det er den knappen vi skal trykke på da. Go down. Nei, men. Ja, det er meg det. Hei, Wilson. Det går bra, Wilson. Aha. A pretty girl like you shouldn't be wandering around all by yourself. Så hvis jeg hadde vært stygg, så hadde det vært greit. Step in. Nei, det er, altså, heisen er for alle. Of course not. Thank you, Audrey. Ja, dette er ikke min heis. Coffee. Company. Ja, company, det starter på C-O-D, men jeg hadde tenkt å si coffee. Jep. Går det bra, eller? Ikke... Nå har vi liksom... Vi er igjennom den der pandemien nå, kan ikke du... It's been really nice this past week. Just beautiful. Hvorfor ser du så veldig... Jeg styrer ikke blikket engang, så det... Nei! Dette lover jo bra. Please tell me we're not trapped in here. We might be. Don't you worry, my dear. I'll use my superpowers. It's just a little short in this system. Uh-huh. Happening a lot these past few days. No need to fret. Det er fint at du kan fikse det sånn da. Kan jeg gå nå? Let's see what we can find. Okay. Come along now. Okay, led an. Old Wilson will protect you. Okay, så hvis vi blir angrepet av noen sånne skumle monster med øks, så fikser du det, Wilson. Åja, er det her farta vi skal gå i nå? Det går bra, Wilson. Ikke løp så fort. Det er så vidt jeg klarer å ta deg igjen. Fikser du det, eller? Fikser Wilson? Hva skal vi snakke med den? Der, ja. Jeg måtte snakke med den for at den skulle fikse det. Yes. Ja. Ok, I will. Det er bra at du ikke snakker med sånn der verdens mest ominous stemme, da. Det er ingenting å bekymre seg for. Wilson har kontroll, ok? Wilson har kontroll. Mr. Wilson. Men du går såpass fort at jeg rekker å... Les litt, det er noen Joey Drew. Han er der, han, ja. Joey Drew was the founder of the studio and the man who created Bendy, one of the most beloved cartoon characters of all time. In 1929, with the help of his business partner, Henry Steen. Jeg tror det var han jeg var i Bendy and the Ink Machine, var ikke det? Var ikke det Henry? Husker ikke. Nei, det var det ikke. Det var han der med maska, det var ikke det. Whatever. He created Bendy's first shot Little Devil Darling as an early talkie cartoon. As his entertainment legacy grew over the years, Joey's optimism and pioneering spirit never wavered. Starting with just a pencil and a dream, he created this studio. Here at Archgate Pictures, we strive to continue his dream and see Bendy live on. Dreams come true. And so does nightmares. Wilson, hvor er du? Der er du. Banjo. Det var veldig lang hals til banjo. Ja. Det er bassbanjo. Hei, der er Langbein, jo. Godt å se deg, Langbein. Jeg er sikker på at vi kommer til å møte deg på et eller annet tidspunkt. Så går det, Wilson. Du skal inn her, ja. Bra det. Jeg er rett bak det. Selvfølgelig. Selvfølgelig er jeg rett bak det. Jeg kommer. Du er litt kjapp, altså. Det går litt kjapt her. Det går veldig fort her, sånn. Er dette inkmaskin, eller? Nei, det er ikke det, fordi den var ikke så liten. Looks like. Hvem kan det være, da? Ah, det husker jeg... Sweet Audrey. Ja, Wilson? Do an old man a favor and go find them. Ja, Wilson? I'll tend to the power. Tend to the power? Du fikser det, så fikser jeg ting. Ok. Så jeg skal gå og finne ting og sette på dem der. Det har jeg gjort før, for det gjorde vi nemlig i... Hva er det? Det gjorde vi nemlig i...
Bendy en ink machine. Er det noe jeg skal ha? Flow? Er det noe jeg skal legge på en av disse her sånn? Det står vel noe... Ikke der, ikke der. Der. Nå skal vi legge skiftenøkkelen der sånn. Boof. Ja. Og da er det bare fem ting til vi skal finne. Du, Wilson, du har ikke en lommelykt eller noe sånt jeg kunne fått av deg da? Eller noe i det hele tatt, for jeg ser jo knapt hva det greiene der er for noe. Hva er det for noe? En flaske og hår? Nei, jeg finner sikkert ut av det. Det kan ikke være så vanskelig å finne det, tenker jeg, fordi at alt burde jo være rundt her et eller annet sted. Og jeg tipper at den skal jeg ta, ja. Det plate. I will take the plate. And it's going to be fine. Du skal sikkert være med, ja. Bendy dokke. Så fin du er. Veldig fin, Bendy dokke. Ja da, og så skal vi bare gå videre og se. Er det noe her vi skal ta? Nei. Hva med her da? Nei. Silly Vision, ja ja. Det er akkurat som Merry Melody sikkert. Den skal jeg ta, det, jeg så den. Sånn der blekkhus-greie. Jeg låner den, jeg gjør ikke noe av det. Ikke se så dømmende på meg, du snill. Det. Anywho, ha. Er det noe vi skal ha? Nei, nå er vi jo på... Nå er vi ute på feil sti her, er vi ikke det? Jeg tror det. Er det ikke noe løpeknapp her engang, da? Jeg prøver å trykke shift for å løpe, men det går jo ikke. Da må det være et eller annet her, da. The Illusion of Living av Joey Drew. Ja vel, hvor mange har jeg samlet da? Fire? Plate, Bendy-dokke, den der blekkhuset og den der boka der. Da er det en ting til vi mangler, men hva er det for noe? Hva kan det være? Hva kan det være for noe? Det er ikke banjon? Nei. Kan det være? Hva kan det være for... der. Det er sånn... Jo, jeg skulle ha sånn der tannhjul, skulle jeg ikke det? Jep. Jeg bare tar den ut derfra, jeg er bare sånn... Altså, hvis det er en ting som ligger på utstilling, hvorfor har noen satt det inn i det skapet der hvor det ser ut som det faktisk hører hjemme? Det vet jeg ikke, men det er spillogikk. Det er ikke alltid man kan forstå seg på det. Ok, putter vi den der? Hva var det for noe? Det var den boka, det. Er det det der? Ja, selvfølgelig. Nå ser jeg det. Nå ser jeg at det er en bok. Ja, ja. Ok, og der var tannhjul. Som egentlig på en måte ser ut som en filmrull også, men ja, ja, det er greit. Og så er det Bendy-dokke. Hvorfor er det så mye rart? Hvorfor akkurat her? Og så plate. Og så blekkhus. Sånn. Da var det fiksa. Wilson, jeg kan ikke gå lenger. Det er sånn usynlig felt der. Jeg er klar, Wilson. Jeg fant dem. Murder? Ok. Jeg husker det var noe lignende på... It is done. Is it? Ink-maskin. Men ink-maskin var mye større. Jeg hører at det bobler litt. Ok. Ok. Ja, men... Ja, men jeg skulle bare ha kaffe, jeg. Ja, men alt jeg ville ha var kaffe. Ok, crazy guy. Wilson, Wilson, Wilson. Hva er det du driver med? Her er blekkverden nå. Bendy and the Dark Revival. Fordi nå skal jeg skal gjenopplives. I will be revived. Bare at det blir veldig mørkt. Det vil da si at jeg skal gjenopplives i blekk. Jeg blir nå et blekkmonster. Som skal vandre rundt og blekke på ting. Ja, da er vi tilbake til den der grafikkstilen som... Ja, da ble jeg blekkmonster som skal gå rundt og blekke ting, var det jeg sa.
Jeg er så flink til å forutse ting, vet du. They're inky. Very inky. Inky. Jeg er inky. Det kan... Nei. Nå er vi tilbake til den her grafikkstilen fra Bendy and the Ink Machine. Nå er det tegnefilmet det. Gøy. Ja, men da er vi på. Da er vi veldig på. Welcome home. Escape the studio. Ja vel. Nei. Det der ligner på sånn der... Ligner på sånn der sclerosia som jeg akkurat har gått rundt og ødelagt i Shadows of Rose, jo. Ja vel. Da skal vi... Den skal vi ta. Read. Every great story begins in mystery. Although things may be dark at the start, the truth will illuminate your way. Don't be afraid of who you are. Fear only what you may become and banish it away. Your best pal. Who's my best pal? Er det Wilson? Er Wilson min best pal? Skal jeg klatre gjennom her, kanskje? Nei, ikke det. Så skal jeg komme meg vekk fra... Ah! Jeg skal opp her, skal jeg vel? Hvorfor blinker den der hvis ikke jeg skal opp der? Det ser jeg, det er jo en stige, det greiene her. Skal jeg ikke... Skal jeg ikke? Nei vel? Skal jeg trykke på E? Nei, skal jeg trykke på noe? Nei. Så... Det er noen som griner etter noe sted. Hva er det som griner? Skal jeg ned i her? Skal jeg gå ned i blekket? Nei. Det var ikke noe å gjøre her. Hvem er det som griner? Er det Alice Angel? Det er Wilson, jo. The man who killed the ink demon. Ja, det var meg, det. Wilson knows your purpose. Akkurat. Ja vel, men min purpose er jo da til... Jeg skal jo tydeligvis opp der. Åja, jeg skal finne... Ah, fordi når jeg går hit, den har ikke... Det er så veldig vanskelig, skjønner du, å liksom klatre opp, og sette benet der, og så bare henge seg opp der sånn, og så dra seg opp, og så... Ja, ja, never mind. Vi skal finne stigegreier, skal vi det? Search. Stige... Hva heter det? Steg! Vi skal finne steg! Det var ett steg. To steg! Ja, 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 ja. Da har vi to steg. To trinn? Trinn er det vel kanskje det heter. Vi putter inn trinna her sånn. Da kan vi klatre opp. Tipper jeg. Yes. Da skjønner du. Da skal vi klatre. Da kan vi til og med, da har vi til og med fått en sånn der knapp for å klatre. Sånn. Da er vi oppe her, og der skal vi... Inspect. Er det sånn bendig eske? Jeg vri på den. Gjør det. Kommer en bendig hoppende opp nå? Hei! Jeg er bendig. Nei, det var ikke det. Det var ikke så ille. Det er Alice Angel, jo. Angels, faktisk. Ja, Alice Angel. Jeg husker hun. Jeg husker hun. Jeg var på date med henne, vet du. Jeez, you'd think I was drowning kittens the way these people are looking at me. I've never seen such disappointment in a person's eyes. But this is the way of things. If management can't pay their bills, then the bank takes the goodies back. Still, it does break me a bit knowing how much I love the old cartoons this place used to make. Oh well, times change, life moves on. Telly Wester. Jeg vet ikke om Telly Wester er, men det finner vi sikkert ut av. Kanskje vi finner ut av det? Kanskje gjør vi ikke det. C to crouch. Ok, så nå begynner kontrollen å åpenbare seg da. Det er bra. Hei, hei. Her kan vi gjemme oss. Hei, Wilson. Ok. Did you now? In return, I ask just a little favor. Among you, there is a stranger, a young lady. Ja, det er meg. Bring her to me. Why? Hvorfor? Hva er egentlig, hva er greia til Wilson? Altså, jeg skjønner ikke helt hva som er greia her, sånn. Hvorfor vil han at... Han ville at jeg skulle komme ned hit. Og nå skal han liksom... Nå er han sur på meg eller noe sånt, nå vil han ikke at det skal være... Hvem vet, vi finner sikkert ut av det, det er bare innledende forvirring, ikke sant? Read. Joey, Jack and I have been wondering if you could meet with us considering the current situation. We have been with you for many years and we feel we have contributed to the success of Bendy in the past. Our interest is purely in keeping this company strong. We just want to help however we can. Let's talk. Sammy Lawrence.
Jeg tror jeg husker det navnet fra Benny Dink. Jeg husker ikke en Sammy Lawrence. Jeg husker sånn halvveis. Ok, så nå er det masse sånne ink-monsters eller noe sånt på leting etter meg da, eller? Det er en grunn til at det er sånne sånn skap baki der sånn som jeg kunne gjemme meg. Og skal jeg bare gjennom her sånn og dukke litt ned, og så skal vi gjennom blekket her sånn. Det var ikke så veldig lett å gå i det, men det er greit. Det går fint. Vi skal bare over på andre siden her sånn, og da går det bra. Skal vi opp her? Følg blekkfossen. Eller blekkelva blir det vel nesten da, kan du si. Hei, der er en bendy og en lapp. Read. The ink drips. Darkness has spread through the studio. The reaching shadows creep around you. Something hungers for your corrupted flesh. It is close. So very close. It strains to grab you, choke you from behind. You will feel its breath upon your neck. It is close. Hva er det som er nærme, sa du? Er det bak meg? Nei, det var ikke det. Men det var blinking da. Hvor nærme snakker vi? Snakker vi så nærme at det bare ventet til jeg skulle lese... leselappen? Hei, hei! Hallo! Jeg skal hit da, for det er sånn bendy vision, håper du å si. Hæ? Hallo? Det var jo... Stas? Jeg husker deg fra Bendy & Ink Machine også, vet du? Jeg har sett deg, du var en av de der... Dem der da, The Butcher Gang. De var koselige, de kom jo etter meg mange ganger, og til slutt så ble jeg sterk nok til at jeg kunne kverke dem. Håper jeg blir det denne gangen også. Men hvem vet, er det noe her? Oh! Åh! Er det han der... Jeg husker den der opptaket som vi fant i Bendy & Ink Machine, så var det han der... Hva var det han? Sånn New York... hva heter det? Ikke aksang, ikke det. New York dialekt? Som alltid avslutter med, I'm out of here. Er det han? Nei, det er ikke han. Joey Drew is dead. What a quiet end to an extraordinary life. Last I heard, he was staying in some cramped apartment downtown. He liked to hear the rats through the telephone when he called me last April. In spite of that, old Joey sounded quite happy when last we spoke. More like the excited, hopeful young man I knew once upon a time. Well, farewell, my friend. What will become of your creations now? All right. Så, security override skal vi sikkert dra i. Jeg bare drar i det som kan dra oss i. Jeg liker å dra i ting. Skal vi inn der? Nå kan jeg løpe. Left shift to O. Person. Eller sånn som leter etter meg sikkert da. Nei, der gikk lyset av. Eller var det bare fordi jeg gikk gjennom her sånn? Eller var det bare glitchy med glitch fra glitchby? Det kan godt være. Hallo? Jeg så deg gå gjennom her. Var det... Hvor er du? Han forsvant. Eller det. Det var... Unnskyld meg, vil du si det en gang til? Nei, sammen med det. Search. Er det noe gøy oppi her? Nei, ingenting. Det er greit. Hvor skal du tease meg sånn da? Kan vi lete oppi deg? Nei. Var det her det slamret? Hei, Bendy. Hyggelig å se deg igjen. Som alltid. Liker deg, vet du. Ja, ja. Så her, vet du. Her. Oh, lang bein. Heavenly Toys, The Butcher Gang, Bendy, Boris the Wolf, eller Langbein som han egentlig heter da, selvfølgelig. Det er meg altså, sånn ser jeg ut nå. Staselig og fint gøy. Sist jeg trykket på Escape så var det en sånn meny og greier, så det har endret seg veldig med tanke på at det var prologen, så da er vi ferdig med prologen og er vi i hovedspillet da. For de som ikke skjønte det enda, for å si det sånn. Vi ser, det var den der, audio logs... Denne kan vi ikke, trenger vi ikke. Objectives, find a way out. Ja, nei, men da skal vi bare finne en vei ut av det som er... Er det en ny spak? Ja, det ser ut som det er. Da prøver vi å dra i spaken. Som jeg nettopp sa, jeg er veldig glad i å dra i ting. Ellers kan vi ødelegge en, det går også an selvfølgelig. Hva skjedde da? Må vi gjøre noe? Nei, må ikke gjøre noen ting. Hva gjør vi da? Vi kommer oss ikke ut her hvertfall. Vi skal opp dit. Ah, gøy. Klatrer vi på veggen igjen, sånn som vi gjorde i sted. Vi er flinke til å klatre, vi er flinke til... Åh, helsmetten! Får jeg en quick time event? Nei. Skal jeg løpe da, eller? Ok! Run and hide. Ok, jeg kan løpe og gjemme meg. Der skal jeg gjemme meg, vet du. Han ser ikke at jeg... Han kommer aldri til å se at jeg hopper inn her, han. Han er tett i huset sitt. Han ser... Hvor er han? Jeg er ikke her. Slapp av. Relax in your face.
Tilbake til deg, ja. Gå nå. Det lignet litt på Abe Lincoln, men ja, ja. Er det trygt å gå ut nå? Jeg vet ikke. Jeg kan hende det er trygt å gå ut nå. Jeg går ut nå, ja. Hallo. Food. Low on health, grab a snack. Survival will mean some dangerous situation when you're low on health. Ok, så jeg må finne mat. Er det baconsuppe? Ja, det er baconsuppe. Jeg må finne baconsuppe for å få mer health. Det er bare baconsuppe, vet du. Spis. Nam nam. Mm. Hei, Alice. Er du... Ja, du er gode, Alice. Du er Angel, Alice Angel. Det er Alice Angel, har du ikke hørt om henne? Hva er dette horrible stedet? Ja, jeg husker min første dag her. Ja. Jeg vet, det er skrevet. Men du er faktisk ganske lykkelig. The machine could have turned you into a searcher. You mean that thing that attacked me? No, that's a Piper. You're a Piper. And it's part of a gang, so be careful. I don't understand any of this. I do. I can't Nesten. Think. It hurts. You'll catch on pretty quickly, if you can stay alive. Oh, thank you. Lesson one. Searchers don't have legs, and they tend to swarm. Look, it's not good to stay in one place for too long around here. Mm. Keep moving, and stay close to the shadows. Ah. Take my advice. Head to the upper levels. Okay. It's safer there. Okay. Can I come with you? Nah. I can't. I'm sorry. Why? Hvorfor ikke? I have a wolf. Yeah. He doesn't care for strangers. Also, like I said, you'll catch on. Good luck. Takk, Alice. Han Langbein ble veldig glad i meg da jeg var... And one more thing. Ja. Above everything else. Beware the ink demon. Stay away from the ink demon. Det var nesten riktig. What's an ink demon? Ja, det kommer du til å finne ut av. Oh, you'll know him when you see him. Mm-hmm. He likes to smile. And he kills anything that moves. Wait! What's your name? I'm Alice Angel. I'm not very fond of it. I'm Audrey. Alice Audrey. Welcome to the studio. Thank you. Det var god timing. Åh, nå er du borte. Ja, ja. Ja, ja. Ok. God start. Jeg har allerede rukket å skvette en gang. Det hadde jeg ikke ventet. Og vi har møtt Alice. Alice Angel Alice. Altså, det er en god Alice da. For de som så, eller enten har spilt Bendy and the Ink Machine, eller så den fantastisk fine serien som jeg lagde på det, vet jo veldig godt hvem Alice Angel er. Altså, det var hun gærningen. Men det der er ikke gærningen, det der er den gode Alice Angel, som jeg sa, Angel Alice Angel da. Som sikkert ikke er, altså heter vel bare Alice, og ikke Alice Angel, fordi Alice Angel er den der tegneseriefiguren, og alt det greia der sånn, men samme det. Uansett, jeg tenker det her er et fint sted å stoppe, så hvis du vil se mer Bendy and the Dark Revival, skriv det gjerne i kommentarfeltet, legg igjen en tommel opp hvis du liker videoen, og er du helt ny her og har lyst til å følge kanalen videre, så kan du selvfølgelig abonnere hvis du vil det. Godt inntrykk av spillet så langt, og... Se frem til fortsettelsen, så det kan bli bra. Men som sagt, hvis du vil se mer, så si ifra. Igjen, takk for at du så på, og som vanlig så ses vi i neste video. Ha det bra!